Yes! Han får det til! Dette er bare helt konge! Oi, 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 oi! Skal vi se om vi går klar? Oi, oi, oi! Nå forsvinner opp bakken, ut av bekken! Yes! Å, nå sitter det fast! Skal vi se! Da må jeg til å hjelpe litt. Gjør vi oss klare igjen. Skal vi se. Nå er han klar. Skal vi se. Nå har vi fått vekk buska. Har vi dratt buska til sides med traktoren. Så nå skal han opp. Nå er det ingenting som holder igjen. Og skal vi se. Nå må han litt til høyre. Oi, oi, oi. Nå er det oppe. Yes! Dette er gutta sine, altså. Dette er gutta sine. Yes!